Daniel Lange, Erik Dahlhus og Monsi. Jeg tar utfordringen. Ja, da ble jeg valgt til Ice Bucket Challenge av Jula eller Juloni. Dette går ut på er slutt å ta en bøtte med kaldt vann, og så selvfølgelig med isbiter oppi da. Det må jeg faktisk ta litt mer oppi, for det har smeltet. Denne saken også dreier seg om er å donere penger til ALS-sykdommen, som jeg er litt usikker på hva det egentlig går ut på, men det er noe sånn at det er noen nerver en sånn, som ikke helt stemmer liksom, i ryggen. Som går da videre oppover i nakken da, et eller annet sånt. Han der Steve Hawkins har den sykdommen, hvis dere kjente han. Så jeg kom både til å donere litt grann, og så selvfølgelig gjøre challengen da. Men jeg er nødt til å putte opp litt mer is, fordi her var det ikke så mye. Ja, sånn. Ok. Det var litt mer enn jeg trodde. Ok, greit. Da sier vi rett og slett bare YOLO Max Vikings, og så... Ja. Jo, forresten, jeg glemte å si det. Jeg nominerer 3 stykker til å gjøre challengen, nemlig Mikael 96A, Fiksa, og Hanne, søstra mi, som sitter der borte og bare... Ja, ikke gleder seg akkurat nå. Ok? YOLO! Gi meg håndkle! Ja, da var det din tur da, Hanne, nå får du ta til resten av isen. Ja. Må jeg ta resten? Ja, ta resten din, hvis du trenger ikke noe. Når du etter er klar? Klar, ferdig, gå! Takk for at dere tog på. Abonner hvis dere ikke har gjort det. Og håndkle! Ja, vi skal få håndkle. Takk for at du tog på, ha det bra! Bra håndkle.